Leksjon 1. Mestre matematiske ferdigheter. Jeg er god på addisjon og subtraksjon, men jeg er ikke god på divisjon. Det er en vanlig kamp. Deling kan være ganske vanskelig. Jeg blir ofte forvirret når jeg møter større tall. Har du prøvd å dele opp problemet i mindre deler? Det har jeg ikke. Hvordan fungerer det? For eksempel kan du dividere ved å forenkle tallene først. Det gir mening. Forenkling kan gjøre divisjon mindre skremmende. Nettopp. Du kan også bruke multiplikasjon for å sjekke arbeidet ditt. Det er en god idé. Det skaper en følelse av trygghet. I tillegg kan det også være nyttig å øve med eksempler fra virkeligheten. Eksempler fra virkeligheten? Som å dele pizza eller godteri? Nettopp. Disse scenariene gjør divisjon mer relaterbar og morsom. Jeg elsker pizza. Kanskje det å jobbe med mat kan forbedre forståelsen min. Det høres deilig ut. Å gjøre matematikk praktisk kan virkelig hjelpe. Jeg skal definitivt prøve den tilnærmingen. Hva med andre matematikkområder? Geometri er fascinerende. Det involverer former og deres egenskaper. Jeg liker å forstå former visuelt. Den delen er mer engasjerende for meg. Ja. Å tegne diagrammer kan avklare mange konsepter. Jeg er enig. Kunst og matematikk kan gå hånd i hånd. Det kan de absolutt. La oss utforske flere måter å gjøre matematikk morsommere på. Jeg gleder meg til å oppdage nye teknikker sammen. Leksjon 2. Navigering i helsebevissthet. Det er alarmerende hvordan folk navigerer privatlivet sitt i dag. Ja, virkelig. De står overfor et minefelt av nye virusstammer. Absolutt. Trusselen fra sykdommer er i stadig utvikling. Og så er det den stigende skyggen av AIDS og dens implikasjoner. Det er en alvorlig bekymring. Bevissthet er avgjørende for alle. Ja. Utdanning kan bidra til å forhindre spredning av disse infeksjonene. Hvordan tror du samfunnet har reagert på disse problemene? Det har vært fremskritt i bevisstheten, men mer opplæring er nødvendig. Sant nok. Mange har fortsatt misoppfatninger om disse sykdommene. Det er viktig å avlive myter og gi nøyaktig informasjon. Hvilken rolle tror du media spiller i dette? Media kan være et tveegget sverd. Det øker bevisstheten, men kan også gi feilinformasjon. Det er et godt poeng. Ansvarlig rapportering er viktig. På samme måte kan åpne samtaler mellom venner fremme forståelse. Ja. Det er viktig å diskutere disse temaene uten stigma. Har du deltatt på noen helsekurs i det siste? Jeg deltok på et kurs som fokuserte på seksuell helse og trygge vaner. Det høres nyttig ut. Hva var de viktigste konklusjonene? De understreket viktigheten av regelmessig testing og kommunikasjon. Det er viktige elementer for å opprettholde helsen.
Folk må huske at kunnskap gir styrke. Nettopp. Jo mer informerte vi er, desto bedre avgjørelser kan vi ta. Her er vi for å fremme åpen dialog om helseopplæring. Leksjon 3. Planlegging for suksess. Jeg tror vi har utviklet en god strategi for lanseringen. Jeg er helt enig. Det virker gjennomtenkt. Hva er tidslinjen for lanseringen? Vi sikter mot en lansering i 3. kvartal i år. Det høres gjennomførbart ut. Har vi skissert alle nødvendige steg? Ja, vi må ferdigstille markedsplanen og produksjonstidslinjen. Hva med testing? Har vi inkludert det i timeplanen vår? Absolutt. Testing er avgjørende for å sikre at alt går knirkefritt. Når foreslår du at vi starter testfasen? Jeg synes vi bør starte det 6 uker før lanseringsdatoen. Det gir oss nok tid til å gjøre eventuelle justeringer. Nettopp. Fleksibilitet blir nøkkelen når vi nærmer oss lanseringsdagen. Hvordan skal vi måle effektiviteten av lanseringsstrategien vår? Vi kan spore engasjement på sosiale medier og salgsstatistikk etter lansering. Det er gode indikatorer. Vi bør også ta hensyn til tilbakemeldinger fra kunder. Ja, å lytte til kundene våre vil hjelpe oss med å forbedre fremtidige produkter. Jeg kan allerede se for meg spenningen rundt lanseringen. Jeg også. Det er alltid givende å se at hardt arbeid lønner seg. La oss holde kommunikasjonen tydelig mens vi går videre. Absolutt. Teamsamarbeid vil være avgjørende for suksess. Skål for en vellykket lansering og reisen videre. Leksjon 4. Utforske budsjettreiser. Jeg fant et fint hotell for ferien vår. Absolutt. Er det et budsjettvennlig alternativ? Ja, det er veldig rimelig, noe som er flott for oss. Bra. Jeg håper det er fin utsikt. Ifølge nettsiden har mange rom utsikt over byen. Det høres fantastisk ut. En fin utsikt utgjør hele forskjellen. Jeg er enig. Tenk deg å våkne opp til en vakker soloppgang. Det hadde vært fantastisk. Det setter en positiv tone for dagen. I tillegg kan vi nyte frokost mens vi beundrer naturen. Det høres perfekt ut. Frokost med utsikt er en vinn-vinn-situasjon. Hvilke andre fasiliteter tilbyr hotellet? Jeg tror det er en takterrasse og et lite basseng. Nydelig. Det vil gi oss et sted å slappe av etter utforsking. Absolutt. Tilbyr de noen gratis aktiviteter? Ja. De har gødede turer i nærområdet. Det er utrolig. Vi kan oppdage mer uten ekstra kostnader. Det elsker jeg. Det er et must å utforske lokale attraksjoner. Har du også sjekket ut restaurantene i nærheten? Ja. Det finnes flere restauranter i gangavstand.
Fantastisk. Det er viktig å finne gode spisesteder i nærheten. Denne turen ser ut til å bli ganske hyggelig. Ja, virkelig. Kombinasjonen av rimelig pris og flotte fasiliteter er ideell. Her er en minneverdig reise fylt med eventyr. Leksjon 5. Skatter fra fortiden. Se på alle disse klærne. Det er så mange interessante plagg her. Jeg vet det. Noen av disse klærne hadde vært bestemoren min sine. Virkelig? Det er fantastisk. Har du noen favorittminner knyttet til dem? Helt klart. Jeg pleide å se henne pynte seg til spesielle anledninger. Så herlig. Det må vekke mange minner. Det gjør det virkelig. Hvert stykke forteller en historie. Har du vurdert å beholde noen av disse tingene? Jeg kan kanskje beholde noen som en hyllest til henne. Det høres ut som en vakker idé. Hvilke skiller seg mest ut? Denne vintagerkjolen fanger blikket mitt. Den er fantastisk. Det er det virkelig. Mønstrene er så unike og sjarmerende. Ja, den har en tidløs kvalitet. Tror du at du kommer til å bruke den, eller er den mer for syns skyld? Jeg skulle gjerne brukt den til en spesiell anledning. For en flott måte å hedre hennes minne på. Takk. Jeg føler meg knyttet til henne når jeg har på meg tingene hennes. Jeg forstår det helt. Mote kan bære med seg så mye følelser. Nettopp. Det er mye mer enn bare klær. La oss utforske noen flere deler. Hvem vet hva vi kan finne? Ja. Det kan være skjulte perler som venter på oss. Her handler det om å avdekke fortiden og omfavne dens historier. Leksjon 6. Læring gjennom TV. Jeg synes vi bruker litt for mye tid på å se på TV noen ganger. Det er sant, men det kan være mye av fjernsyn hvis du velger de riktige programmene. Jeg er enig. Læringsdokumentarer kan være utrolig informative. Nettopp. De dekker emner vi ellers kanskje ikke ville utforsket. Har du sett noen gode dokumentarer i det siste? Ja. Jeg så en om havets mysterier. Det høres fascinerende ut. Havet er fullt av underverker. Det er det virkelig. Visste du at vi bare har utforsket en liten brøkdel av det? Det er helt utrolig. Det får deg til å innse hvor mye mer det er å lære. Naturdokumentarer kan også være så visuelt imponerende. Jeg elsker dem. De viser ofte fantastiske landskap og arter. Ja. De inspirerer til verdsettelse av miljøet. Tror du at fjernsyn hindrer eller hjelper i læring? Det kommer an på hvordan vi bruker det. Selektiv visning kan være gunstig. Det gir mening. Det handler om balanse, ikke sant? Nettopp. For mye underholdning kan føre til bortkastet tid.
Men med riktig innhold kan det være opplysende. Ja. Å lære fra visuelle elementer kan forbedre vår forståelse. Her er det å finne lærerike perler på skjermen. Skål for det. La oss gjøre seertiden verdt det. Sammen kan vi gjøre skjermtid om til læringstid. Leksjon 7. Forretningspartnerskap. Når vi planlegger dette prosjektet, må vi sørge for en rettferdig fordeling av kostnader og fortjeneste. Jeg er helt enig. Rettferdighet er avgjørende for et vellykket partnerskap. Har du tenkt på hvordan vi kan balansere utgiftene? Ja. Vi bør liste opp alle forventede kostnader før vi deler dem opp. Det er en god strategi. Åpenhet vil hjelpe oss med å unngå misforståelser. Nettopp. Tidlig kommunikasjon er nøkkelen i ethvert forretningsforhold. Hva med overskuddsdeling? Hvordan bør vi gripe an det? Jeg foreslår å knytte overskudd til våre individuelle bidrag. Det høres rimelig ut. Det kobler innsats med belønning. Det motiverer oss også til å jobbe hardere for at bedriften skal lykkes. Sant. Hvis vi begge føler oss verdsatt, er det mer sannsynlig at vi forplikter oss. Har dere vurdert hvordan det skal måle suksess? Jeg mener vi bør sette oss konkrete mål og målinger. Det er en flott idé. Det vil gi oss noe å strebe etter. I tillegg kan vi justere strategiene våre hvis vi ikke når målene våre. Fleksibilitet er viktig. Vi må forbli tilpasningsdyktige etter hvert som vi vokser. Ja. Utfordringer vil dukke opp, men vi kan overvinne dem sammen. Med god kommunikasjon kan vi ta tak i problemer etter hvert som de oppstår. Slik er det for et vellykket partnerskap bygger på rettferdighet. Leksjon 8. Kunsten å fotografere. Jeg synes det er fascinerende hvordan noen liker å ta bilder av menneskene og stedene rundt seg. Absolutt. Fotografering fanger øyeblikk som kan vare livet ut. Hva liker du mest med å ta bilder? Jeg elsker å fryse et spesielt øyeblikk i tid, og gjøre det uforglemmelig. Det er en vakker følelse. Har du et favorittemne? Jeg liker spesielt godt å fotografere natur og landskap. Naturen har et så bredt utvalg av farger og teksturer. Ja. Hver årstid byr på ny skjønnhet å fange. Har du noen gang prøvd gatefotografering? Det har jeg. Det er spennende å fange essensen av en pulserende by. Jeg kan tenke meg det. Det er noe spesielt med oppriktige øyeblikk. Nettopp. Man vet aldri hvilken historie et enkelt bilde kan fortelle. Foretrekker du å bruke kamera eller smarttelefon til bilder? Jeg foretrekker kameraet mitt for bedre kvalitet, men smarttelefonen min er praktisk. Det er en god balanse. Du kan være spontan med telefonen din. Ja. I tillegg kan jeg raskt dele bilder på sosiale medier. Sosiale medier har endret måten vi verdsetter fotografering på, har det ikke?
Definitivt. Det lar flere oppleve verden gjennom bilder. Hva er et av favorittbildene dine som du har tatt? Det måtte være en solnedgang over havet. Fargene var fantastiske. Det høres magisk ut. Jeg skulle gjerne sett det. Jeg vil definitivt dele den med deg. Her er det å fange øyeblikkene og historiene bak dem. Leksjon 9. Innsjekkingsprosess på hotellet. Jeg synes dette hotellet ser koselig ut. Det gjør det virkelig. Atmosfæren er så innbydende. Jeg håper innsjekkingsprosessen går raskt. Ja, spesielt etter en lang reise. En rask utsjekking er alltid hyggelig. Nettopp. Jeg setter pris på effektiviteten i resepsjonen. Vil jeg få en kvittering for oppholdet mitt? Det er et godt spørsmål. Det er viktig for å holde oversikt over utgifter. Jeg liker alltid å ha en oversikt over reisebudsjettet mitt. Samme her. Det bidrar til å unngå overraskelser senere. I tillegg krever noen steder for refusjon. Det er et godt poeng. Foretrekker du digitale kvitteringer eller papirkvitteringer? Jeg foretrekker digitalt. Det er enklere å lagre og få tilgang til senere. Jeg er enig. Mindre papir er alltid bedre for miljøet. Når vi snakker om det, håper jeg hotellet praktiserer bærekraft. Det er noe jeg ser etter på overnattingsstedet nå for tiden. Meg også. Det gir merverdi til oppholdet vårt. Og jeg tror det snart blir vår tur ved skrivebordet. Perfekt. La oss få ordnet detaljene på rommet. Jeg gleder meg til å slå meg til ro og slappe av litt. Ja. Her er et komfortabelt opphold og god service. Skål for det. La oss få mest mulig ut av tiden vår her. Leksjon 10. Etikk i næringslivet. Jeg leste nylig en alarmerende artikkel om bedriftsetikk. Virkelig? Hva sto det? For eksempel kan en leder i et selskap i hemmelighet flytte noen av selskapets penger til sin egen bankkonto. Det er ganske bekymringsfullt. Hvilke konsekvenser kan oppstå av slike handlinger? Vel, det kan føre til juridiske problemer og skade selskapets omdømme. Nettopp. Tillit er avgjørende i ethvert forretningsforhold. Og når tilliten er brutt, er det vanskelig å bygge den opp igjen. Har mange selskaper opplevd slike skandaler? Ja. Det har vært bemerkelsesverdige tilfeller som har sjokkert offentligheten. Det er fascinerende hvordan slike situasjoner kan utfolde seg bak lukkede dører. Absolutt. Åpenhet bør være en prioritet i alle organisasjoner. Hvilke tiltak kan bedrifter iverksette for å forhindre dette? Å implementere strenge økonomiske kontroller og revisjoner kan være effektivt. Det gir mening. Regelmessige kontroller kan avskrekke uetisk oppførsel. Det er også viktig å fremme en sterk etisk kultur i selskapet. Ja.
Ansatte bør føle seg oppmuntret til å rapportere mistenkelig aktivitet. Nettopp. Varslere kan bidra til å beskytte et selskap mot urettmessig handling. Det er viktig å skape et trygt miljø for slik rapportering. Her er det viktig å øke bevisstheten om etikk i næringslivet. Skål for det! La oss håpe på mer åpenhet og integritet. Sammen kan vi jobbe for bedre forretningspraksis. Leksjon 11. Naturens lekeplass. Se på de fuglene. De flyr så grasiøst fra tre til tre. De er virkelig vakre skapninger. Jeg elsker å se på dem. Jeg også. Det føles nesten magisk hvordan de svever gjennom luften. Det gjør det. Når vi snakker om magi, skal vi gå ned til dammen? Ja. Jeg liker roen ved vannet. Og vi kan kaste steiner i vannet. Det er alltid gøy. Det er det. Det er noe tilfredsstillende med å se dem hoppe. La oss finne noen helt glatte steiner da. God idé. De lager de beste hoppesteinene. Se på denne. Den er flat og skinnende. Det er et perfekt valg. Jeg tror den vil hoppe veldig bra. La oss se hvem som kan hoppe over steinen sin lengst. Utfordringen er akseptert. Forbered deg på å bli overrasket av ferdighetene mine. Vi får se. Ikke bli for selvsikker ennå. Selvtillit er nøkkelen. Se og lær. Jeg følger nøye med. La oss se disse ferdighetene i praksis. Her kommer det. Og plask. Ikke verst. Men jeg vedder på at jeg kan gjøre det bedre. Å, den var bra. Du har definitivt talent. Takk. Det handler om riktig håndleddsbevegelse. Jeg skal ta notater fra eksperten. Bare husk, det er bare for moro skyld. Her er mange flere ettermiddager fylt med latter ved dammen. Leksjon 12. Navigering i byen. Jeg lurer på om det finnes et kart over T-banesystemet tilgjengelig på hotellet. Ja, jeg tror de tilbyr en for gjester. Det hadde vært nyttig. Det kan være vanskelig å navigere i en ny by. Absolutt. Det forenkler fremkomst betraktelig. Hvor tror du vi kan finne kartet? Jeg tror du kan finne en i resepsjonen. Supert. Jeg skal kjøpe en så snart vi har sjekket inn. Utmerket plan. Offentlig transport er ofte den raskeste måten å reise på. Ja. I tillegg gir det et nærmere innblikk i byen og dens kultur. Jeg liker å observere hverdagslivet mens jeg kjører T-banen. Jeg også. Det gir en ekte følelse av byens hjerteslag.
Visste du at hver T-banestasjon ofte har unik kunst? Det gjorde jeg ikke. Det høres spennende ut. Ja. Jeg leste at noen stasjoner viser frem verk av lokale kunstnere. Jeg gleder meg til å utforske T-banen og se dem. La oss ikke glemme å sjekke rutetabellen og rutene til T-banen også. Godt poeng. Det vil hjelpe oss med å planlegge eventyrene våre bedre. Når vi har kartet, kan vi plotte inn våre ønskede destinasjoner. Nettopp. Det vil gjøre utforskningen vår organisert og effektiv. Her gjelder det å navigere i byen som lokalbefolkningen. Skål for det. La oss få mest mulig ut av reiseopplevelsen vår. Leksjon 13. Innovasjoner innen tilgjengelighet. Jeg har blitt imponert over disse nye verktøyene for tilgjengelighet. Det er smart. De kan forbedre hverdagsopplevelsene betraktelig. Ja. Det må gjøre det enklere å se ting i Access. Absolutt. Tenk deg hvor nyttig denne teknologien kan være for mange mennesker. Hvilke funksjoner skiller seg mest ut for deg? Jeg elsker stemmegjenkjenningsprogrammeren. Den er så intuitiv. Det lar brukerne samhandle uanstrengt, ikke sant? Nettopp. Tilgjengelighet burde aldri være en utfordring. Har du prøvd smartbrillene? Ikke ennå. Jeg er spent på å se hvordan de fungerer. De kan lese tekst og identifisere objekter. Veldig nyttig. Det høres revolusjonerende ut. Det ville gitt brukerne enormt mye styrke. Ja, det åpner for nye muligheter for uavhengighet. Jeg setter pris på hvordan teknologi kan forvandle liv på så meningsfulle måter. Har du snakket med noen av utviklerne bak disse verktøyene? Jeg har ikke det, men jeg skulle gjerne ha lært mer om inspirasjonene deres. Historiene bak innovasjoner kan være ganske inspirerende. De møter ofte utfordringer som driver kreativiteten deres. Det er fascinerende å se hvordan de overvinner hindringer. Her er flere fremskritt innen tilgjengelighet og inkludering. Absolutt. La oss fortsette å utforske disse fantastiske innovasjonene. Leksjon 14. Unike reiseopplevelser. Jeg har tenkt på å ta en unik tur. Du bør absolutt vurdere å dra på en. Hva slags unik reise har du i tankene? Hva med en togreise gjennom landsbygda? Det høres spennende ut. Hvorfor synes du en togreise er spesiell? Det lar deg se landskapene på nært hold og slappe av mens du reiser. I tillegg er det noe sjarmerende med å reise med tog. Nettopp. Det føles nostalgisk og eventyrlystent på samme tid. Har du en spesifikk togrute i tankene? Jeg har alltid hatt lyst til å dra på Rocky Mountain Diner i Canada. Det høres fantastisk ut. Utsikten må være fantastisk. Det er de. Du ville fått se fjell, innsjøer og skoger.
Hvilke andre unike reisemuligheter finnes det? Hva med et elvekryss? Det gir et annet perspektiv. Et elvekryss høres herlig ut. Det kombinerer avslapning med utforskning. Ja. Du kan legge til kai i sjarmerende byer underveis. Hva med aktiviteter på et elvekryss? Det er ofte gødede turer og lokale opplevelser inkludert. Det hadde vært fantastisk. Jeg elsker å fordype meg i lokale kulturer. Og ingenting slår god mat når man reiser. Nettopp. Kulinariske opplevelser er ofte høydepunktene på enhver reise. Her er det planlegge unike eventyr som skaper varige minner. Skål for det! La oss gjøre reising til en uforglemmelig opplevelse. Leksjon 15. Ernæring er viktig. Jeg tror et balansert måltid med frukt, grønnsaker og proteiner er nøkkelen. Absolutt. Den gir kroppen vår de næringsstoffene vi trenger. Hva er din favorittmåte å innlemme grønnsaker i måltider? Jeg liker å lage fargerike salater med en rekke grønnsaker. Det høres deilig ut. Jeg elsker å tilsette nøtter for litt sprøhet. Flott idé. De gir også sunt fett. Har du prøvd å blande frukt i salater? Ja. Det gir en forfriskende vri. Epler og bær fungerer fantastisk sammen. Jeg liker søtheten som frukt gir. Det balanserer smakene perfekt. Når vi snakker om balanse, hva er din foretrukne proteinkilde? Jeg pleier å velge grillet kylling eller fisk. De er så allsidige. Det er utmerkede valg. Jeg heller ofte mot belgfrukter for protein. Bønner og linser er både næringsrike og mettende. Nettopp. De tilfører også fiber, som er viktig for fordøyelsen. Det virker som om vi begge verdsetter sunt kosthold. Ja. Det utgjør en så stor forskjell i energinivået vårt. Jeg har lagt merke til at når jeg spiser sunt, føler jeg meg mer produktiv utover dagen. Absolutt. Å gi næring til kroppen gir også sinnet vårt næring. Her er det mange flere balanserte måltider og sunne valg. Leksjon 16. Økonomiske dilemmaer. Det er nedslående å se situasjonen til arbeidsledige stålarbeidere. Absolutt. De lurer på hvorfor vi subsidierer utenlandsk stål. Nettopp. Det virker urettferdig å hindre innenlandske industrier samtidig som man støtter andre. Og med den støtten overgir vi deres verdighet til arbeidsledighet. Ja. Det påvirker også selvfølelsen deres og samfunnsånden. Har du hørt noen personlige historier fra stålarbeiderne? Det har jeg. Mange jobbet i flere tiår og føler seg forlatt nå. Det er hjerteskjærende. De fortjener stabilitet og respekt for den harde jobben sin. Definitivt. Vi burde kjempe for en politikk som beskytter lokale arbeidsplasser. Ja. Det handler om å investere i vår egen arbeidsstyrke, ikke bare i den globale økonomien. Hvordan tror du vi kan øke bevisstheten rundt dette problemet? Jeg tror at samfunnsfora kan bidra til å rette oppmerksomheten mot deres problemer. Flott idé. Å dele historier kan inspirere til handling og støtte.
Vi kan også samarbeide med lokale organisasjoner for å hjelpe fordrevne arbeidere. Nettopp. Å tilby opplæring og ressurser kan gjenoppbygge selvtilliten deres. Jeg skulle gjerne sett workshops som lærer bort nye ferdigheter. Ja. Det kan åpne opp alternative veier til jobb. Sammen kan vi bidra til å gjenopprette verdighet og håp i lokalsamfunnet vårt. Her er det kamp for stålarbeiderne våre og byens fremtid. Leksjon 17. Den perfekte gavejakten. Hei! Jeg er på et oppdrag for å finne en unik gave til vennen min. Det høres spennende ut. Hva er interessene deres? De elsker å lage mat og prøve nye oppskrifter. Perfekt. Vi burde se etter noe kulinarisk relatert. Flott idé. Noen forslag til hva man bør vurdere? Hva med et sett med unike krydder fra hele verden? Det er et fantastisk alternativ. Det vil inspirere til nye retter. Ja, og det gir matlagingseventyrene deres et personlig preg. Tror du de ville sette pris på et matlagingskurs i gave? Absolutt. Det kan bli en uforglemmelig opplevelse. Jeg skal sjekke om det finnes noen lokale matlagingskurs. Bra tenkt. Hva med morsomme kjøkkendingser? Ja. Noe som gjør matlagingen enklere eller morsommere hadde vært flott. Har du sett de smarte avokadoskjærerne? Det har jeg. De er både praktiske og morsomme. Det er en morsom gave, og hvem elsker vel ikke avokado? Nettopp. Jeg kunne til og med ha med en kokebok med avokadooppskrifter. Det høres ut som en fantastisk kombinasjon. Jeg må passe på at jeg ikke blir for opprørt når jeg handler. Det er enkelt å gjøre. Bare husk vennen din. Sant. Her gjelder det å finne den perfekte gaven. Skål for det. La den unike gavejakten begynne. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager sammen.